litt om hvordan HiMolDX fungerer. Selv om kanskje de fleste av dere vet det, så er det ikke alle som vet det. Hvis vi går inn på vårt fag, som matte 110, så ser vi at vi har fire sånne knapper, og en av knappene er videoer. Og når vi trykker på videoer, så ser vi at vi har flere valg, forelesninger, kortvideoer, løsningsvideo og informasjonsvideo. Og hvis vi går på kortvideoer, så har vi ikke så veldig mye mer enn den Casio-kalkulatoren-formelen, og hvordan vi brukte NCR, da laget jeg en liten video på den. Og så oppfordring med å bruke formelsamlinger, for det er den vi får lov å ha med oss på eksamen. Slik at når dere gjør øvingene senere i dag, så bruk formelsamlinger og legg kompendiet litt til side. Så har vi løsningsvideoer, og der legger jeg ut fortløpende, og du ser det er 1, 2, 3, 4 løsningsvideoer på øving 6. Slik at det går gjerne dit inn og sjekk, der legger jeg ut løsningsvideoer. Og det dere kan gjøre på Facebook-gruppa, om dere sitter hjemme helt mutters alene og sliter, så bare send meg en melding på Facebook, enten privat, hvis dere ikke vil gjøre det publik på Facebook-gruppa vår, så send meg bare privat og sier at den oppgaven synes jeg er vanskelig, så kanskje jeg kan lage en løsningsvideo av det, og så legge det ut på nettet ganske kjapt. I hvert fall noen tips da, kan jeg legge ut. Så jeg lager løsningsvideoer på kommando faktisk, og det er dere som bestemmer. Så send meg melding på Facebook, så gjør jeg som regel det dere sier. Og her er Facebook-knappen vår da, og da kommer vi til Facebook-gruppa vår, og det regner med at de fleste vet, og her promoterer det meste da, av både forelesninger, videoer, løsningsforslag, og ellers hva det skulle være. Greit, da går vi til dagens tema, som er avslutning av sentralgrenseteoremet, og en liten oversikt før vi starter på regresjon. Og jeg vil faktisk bruke øving 6 som en lite eksempel på de stikkordene jeg har skrevet opp her. Slik at vi nå skal se på utvalgte oppgaver i statistikk øving 5, som vi skal regne på etterpå, for å se hvordan vi løser dem. Og det er nesten sånn at jeg vil starte litt med øving 6, da, oppgave 1, og bruke mest tid på løsningsforslaget og mindre tid på oppgaver, for jeg håper at dere vet hva oppgaven dreier seg om. Oppgave 1 dreier seg om fotballlaget Tufte IL, altså skårer mål, og der det hele dreier seg om hva den stokastiske variabelen er, og hvilken P den har. Og hvis vi ser på den første og nesten starter med løsningsforslaget, som sagt, så skal vi finne, så hvis vi går baklengs nå da, og ser på oppgave 1b, tror jeg det er, så skal vi finne e av x. Og vi skal finne den e av x-en her når vi vet at x-en her, den er en stokastisk variabel, og vi vet hvilken fordeling den har. Hvis vi gjør sånn omvendt da, at vi spør spørsmålet, og så skal dere finne svaret. Nei, vi sier svaret, og dere skal finne spørsmålet. E av x er lik np. Hva kan dere si om x? Hvilken fordeling har x-en når e av x er lik np? Den er binomisk, ja. Slik at når vi spør om den der, og vi vet at den x-en der er binomisk fordelt, da kan vi bruke np. Da og bare da. Ja, hvis x-en bare hadde vært gitt ved en tabell da, og med det mener jeg at den tilhørende p av x-en. For det at en x er binomisk fordelt, det betyr at da vet vi p-en. For det som bestemmer en x utelukkende, er en tilhørende p-en. Så hvis x-en hadde vært en tabell da, hva da? Hvordan skulle vi løse den? Skal vi se om det er en sånn tabelloppgave? Her er det, ja. Der var en tabelloppgave. Oppgave 5. Her var x-en gitt ved tabell.
Og hvis du skal finne e av x'en der da, hvordan gjør vi det? Det bare np da? Summerer, ja. Men hvordan formel det vi bruker da? Når vi skal finne e av x, når vi har en tabell. Hvordan formel? Definisjon, ja. Den trenger dere ikke ha i hodet, men jeg har lyst til at dere skal ha den i hodet, fordi at det er 1 til n av xi ganger p av x lik xi. Dette er definisjonen. Og da blir det en sum, sånn som du sier. Men det vi egentlig gjør, det er å bruke definisjonen, fordi at vi kjenner den der, og den er gitt ved tabell. Eller den kan være gitt ved et matematisk uttrykk. Og hvis vi setter inn binomisk her, og regner ut, da får vi n ganger p. Hvis vi setter inn formelen for binomisk. Formelen for p for binomisk. Så går vi videre. Vi fortsetter på oppgave 1. Bare ser vi nå svaret. Starte der. Og så skulle vi finne sannsynligheten for at vi skårer mer enn to mål. Det var en av setningene. Ja, det er en sånn type ting. Og da ser vi at hvordan skal vi løse den her generelt? Jo, vi gjør det på den måten der. Sånn som det står at hvis det er mindre enn 2 da, så er det samme som 1 minus p av x lik 0 minus p av x lik 1. Dersom p av x'en er gitt med tabell, så bare slår vi opp og finner p av x'en i tabellen. Da er det bare å bruke tabellen. Hvorfor løser vi ikke den oppgaven med hjelp av tabell her da? I forbindelse med tufte IL-oppgaver, x lik antall skårte mål. Hvorfor gjør vi det på den måten? Hva vet vi om x i tufte IL-oppgaver? Hva er x i tufte IL-oppgaver? Fotballoppgaver? X var lik hva for noe? Antall mål, ja. Det er helt rett. Det var antall mål. Og hvilken fordeling hadde x'en? Hva er en tilhørende p'en til denne x'en? Hvordan fordeling var det? Er det noen som husker det? Normal, hypergeometrisk, Poisson, binomisk. Binomisk, ja. Den var binomisk. Ja, men når x'en er binomisk, da har vi en formel for det. Vi vet hvordan binomiske p av x'en er. Jo, den ser sånn ut. Og da setter vi inn binomisk formelen med x lik 0 der. For der er det x, og der er det x, og der er det x. Og da skal vi sette inn det for 0. Og så tilsvarende for 1. X, x, x. Da har vi løst den oppgaven. Neste oppgave. Vi hadde to forskjellige strategier for å score flere mål. Enten så må vi produsere flere målsjanser, altså n antall forsøk blir større, og så har vi den samme dårlige spissen vår, til å si som scorer mål bare på 20% av sjansene. Så her har vi en 20% spiss som scorer mål på 20%, men vi øker antall målsjanser i løpet av en kamp. Det var strategien. Og da får vi at forventningen er NP fordi at x'en var binomisk, og da blir det 3. Eller en annen strategi, strategi A, var det at ok, vi har en bedre spiss, en bedre målskårer som ikke skårer mål bare på 20%, men på 30% av sjansene sine, så setter den vanlig mål. Men da har vi litt dårligere medspillere rundt oss, slik at da greier vi bare å produsere 10 målsjanser i løpet av en kamp. Altså det er bare 10 forsøk. Så vi ser at det å sammenligne strategier er bare å sette inn de forskjellige n'ene som er 10 forsøk og en god spiss som er 30%, eller gode medspillere som produserer, så gir den 15 målsjanser, men spissen er bare 20%.
Så ser vi her. Vi skulle finne sannsynligheten for at mengden oljefat I en gitt oljebrønn mer enn 1100. Hvordan gjør vi det da? Det sånn type oppgave. Hva skal vi gjøre da, I prinsipp? Her det ikke M vi snakker om, her det ikke X vi snakker om, men M da. Så det jo fortsatt en stokastisk variabel, men M for mengde. Hva M-en her? Den normalfordelt, ja. Og det var en del av oppgaven at vi fant at jo, den var oppgitt å være normalfordelt, og da blir det en annen business. For det vi da gjør, da er det normalfordeling, nei, standardisering og tabelloppslag ved hjelp av Gauss-integral. Så Gauss-integral, det gir bare mening her, og når det normalfordeling. Her skulle vi finne når M-en var større enn 1100, og I oppgaven foran her, så skulle vi finne når x-en var større enn 2. Men her denne x-en binomisk fordelt. Og da blir det formel. Da må vi sette inn formel. Så her x-en binomisk fordelt, og da det formel. Mens på andre siden her, så vet vi at Marius M, den normalfordelt. Og når normalfordeling, da må vi gå fra x-verden til z-verden og slå opp I tabellen. Med andre ord, avhengig om denne normal, Poisson, tabell eller hypergeometrisk, så det forskjellige måter å løse samme type oppgave på. Så det som bestemmer alt I statistikken, det hvilke tilhørende P har den stokastiske variabelen. Den tilhørende P-en en tabell? En tilhørende P-en normalfordeling, binomisk, hypergeometrisk eller noe annet. Så vi løser samme oppgaver på forskjellige måter, avhengig om P-en tilhører den stokastiske variabelen, det ene eller det andre. Ja, så en liten kuriositet angående hvis vi skal finne at sannsynligheten for den totale mengden for alle 10 brønnene ligger mellom 11.000 og 9.000 oljefat. Da det M-totten vi ser på, og M-totten en ny variabel igjen. M-total, mengden total I den 10 oljebrønnene. Men det vi argumenterte for at den normal, M-en, og også da summen normal. Men med en annen forventning, og en annen varians. Altså, hvis den der normal, hvis vi skal finne en sannsynlig, den type oppgave, x mindre enn x, for den oppgaven der samme typen oppgave som denne. Disse to samme tingen. I prinsipp nøyaktig samme oppgave. Vi skal finne en sannsynlighet p I begge tilfellene, både der og der. Det p-oppgave I begge tilfellene. Så det vi må finne da, jo, M-tot fortsatt normal. Og da må vi gjøre det på normalmåten, skal jeg til å si. Altså standardisering går fra M-verden, eller M-tot-verden, til Z-tot-verden. Og når vi da skal gå fra Z-verden til X-verden,
Altså hvis det x-en du skal standardisere, så må vi trekke fra forventningen til x og dele på standardavviket til x. Men hvis vi skal standardisere m-tot, det den som skal standardiseres, da må vi ikke trekke fra e av x, for x-en har ikke noe med den å gjøre. Men nå må vi trekke fra forventningen den samme variabelen m-tot delt på sigma av m-tot på denne måten. Og så her skal vi standardisere x, og det greit. Da må vi trekke fra e av x og dele på sigma av x, punktum. Her er det ikke x vi skal standardisere, men det er m-tot vi skal standardisere. Ja, men når det er m-tot vi skal standardisere, da må vi trekke fra e av m-tot og dele på sigma av m-tot. Og den her, den har 10.000, og den der, når vi tar kvadratrot av 400.000, så får vi 6.32. Tror jeg det var. Så det å standardisere, må vi standardisere med riktig e av tot og riktig sigma av tot. Og her var det sånn, og her igjen ser du at det er bare x større enn 15 oppgave. Og det er den type oppgave igjen. Så det, du ser det at det er egentlig samme spørsmål da, som igjen går i hele øving 6, som vi skal se på etterpå. Det er nesten bare dette her vi spør om. Og så er det litt kuriositet rundt det her. Men stort sett så er det dette her vi kan spørre om. Og det som er utfordringen da, i den tilfellet her, så ser vi at den x'en der, x15, der har vi en x, og den x'en her er normalfordelt. Ja, men når x er normalfordelt, da vet vi hvordan vi gjør det. Jo, for når x'en har en viss normalfordeling, så skal vi gå fra x-verden til z-verden, og måten vi gjør det opp, da er det e av x og sigma av x vi må dele på. For når det er x som skal standardiseres, da er det x som må være der, og x som må være der. På grunn av tot der, så er det tot der og tot der. Og så er den litt vanskelige oppgaven der vi egentlig vet svaret og skal finne hva utgangspunktet var. Altså den der Glamox-oppgaven som sendte lys til operasjonsstuene til alle danske sykehus. Og der de hadde et myndighetskrav på 99% sikkerhet, så skal du ha nok lamper lokalt i Danmark til enhver tid. Og hvor mange, eller hvor stort, hvor mange lamper må du ha lokalt på lager da, gitt at etterspørselen per dag er så og så stor. Jo, da var det egentlig så det her en sånn type oppgave. Det var en litt avansert type av den her typen oppgave. Nemlig at etterspørselen da, som er x her, det var etterspørselen. Kanskje vi burde ha brukt demand, d for demand. Dere som er statistikere og logistikere, dere bruker kanskje demand i supply chain management, men ok, her bruker vi x. Det kunne ha vært David. Skal være mindre eller lik et eller annet lager. Etterspørselen per dag må være mindre enn det vi faktisk har på lager. Altså, vi vil at sannsynligheten skal være mindre enn etterspørselen per dag, skal være mindre enn det antall lamper vi har på lager, for eksempel 100 da. Så betyr det at alt går bra hvis den stokastiske variabelen x etterspørselen per dag er mindre enn 100, da greier vi å dekke behovet i Danmark til enhver tid, lokalt. Og det, den sannsynligheten for at dette inntreffer, sannsynligheten for at dette skjer, skal være per krav 99. Hva er da denne? Jo, men da går vi bare derifra til x-verden, z-verden,
så får vi akkurat det tilsvarende her i Z-verden. P av Z er mindre lik Z0 er lik 0,99. Og da er det omvendt tabelloppslag, fordi at vi vet svaret og skal finne den. Derfor omvendt. Altså vi vet svaret. Som regel er det finn x er mindre eller lik 2. Og så regn. Da kjenner vi denne og skal finne sannsynlighet. Men her er det omvendt. Vi vet sannsynligheten og skal finne denne. Derfor omvendt. Og da kan vi gjøre det med omvendt tabelloppslag, eller, som vi også begynte å bli litt mer glad i, og i hvert fall så har jeg lyst til at dere skal vite om det, er det at du kan faktisk også bruke omvendt tabelloppslag på Excel. Bare for å få en feeling. Er det noen som har gjort omvendt tabelloppslag i Excel noen gang i sitt liv? Opp med en hand. Null personer. Da gjør vi det sammen nå. Svaret er 99. Dette er sånn hjelpelig, da. Svaret er 99. Finn spørsmålet. Sett 0. Er lik. Hvilken fordeling er dette her? Normal, ja. For alt i forbindelse med standardisering dreier seg om normalfordeling. Så skriver vi er lik normal. Og så da får vi opp alternativer, og det her er så smått at dere ikke ser det, tror jeg. Men det som står da, normal, punktum S for standard, og det betyr at da er vi i standard Z-verden. Det kalles også for standardverden, ikke bare Z-verden som vi sier, men en standard normalfordeling. Punktum, og siden det her er omvendt tabelloppslag, vi vet svaret, men skal finne spørsmålet, så kalles det på inverse process på engelsk, så er det inv, parentes, og så er det bare sannsynligheten da, svaret, 99, 0,99, ikke punktum altså, men 0, runder vi av til to decimaler, 2,33. Det er den setten, og vi er i mål. Det der sier noe at antall standardavvik vi må ha på lager, det betyr at setten under her er 2,33. Det betyr at vi må ha 2,33 ganger sigma på hver side. Hvis vi går og faktisk ser på denne i formelsamlingen som er her, skal vi se. Denne figuren er jeg faktisk litt glad i. Dette er normalfordeling. Og det betyr at hvis vi går 1 sigma til hver side, så ser du at da er vi på 68%. Hvis vi går 2 sigma til siden, da er vi 95%. Hvis vi går 3 sigma til siden, så har vi gått 99,7% til hver side, og dekker 99,7%. Så vi må, hvis vi skal være 99 blank, så skjønner vi at vi må være mellom 2 og 3 et sted, og Excel, eller tabell, gir at det eksakte svaret er 2,33. Så det her sier noe om hvor mange antall sigma standardavvik, må vi gå til hver side for å oppnå en viss sannsynlighet. Hvor langt i målt i antall, ikke i antall meter, men i antall sigma, må vi gå til hver side for å oppnå 99%. Vi kan nesten bruke stirremetoden, og i hvert fall sånn noenlunde, og si at 99, hvis der ute er 99,7, så er det noe midt imellom her et sted. Mellom 2 og 3. 2,5, 2,3, noe sånt.
Så den setten vår ingenting annet enn antall sigma vi skal gå til hver side for å oppnå en viss sannsynlighet. Sånn ser en normal fordeling ut. Vi vet hvordan det ser ut i prinsipp, i den forstand at hvis vi står på midten, så er det symmetrisk på begge sider. En symmetrisk fordeling. Når vi blir bedt i oppgaven her om å tegne en sannsynlighetsfordeling, da er det tre ting vi er nødt til å huske på. Punkt 1. Det er høyden, hvor høyt den går, eller hvor lavt den går, hvor brei den, og hvor lokasjonen plasseringen er. Når forventningen av gjennomsnittet av antall biler når vi snitter over et helt år er 0,75 biler som blir solgt i bilforretningen per dag, men når vi snitter over et helt år så er det 0,75, så vi må være her et sted. Når vi fikk oppgitt at høyden til sannsynlighetstettheten det her var 0,45, da må høyden være midt mellom 0,40 og 0,50. Så regnet vi ut bredden, at variansen var til x-bar. Hvordan vi husker dette her da? Vi husker faktisk ikke hva den var. Er det noe som kan hjelpe med? 0,0026, ja. 0,0026. Men det som standardavviket er et mål på, det er jo når vi har den som vi regner ut sigma, og da må vi ta kvadratrota av det her. Hvorfor må vi ta kvadratrota da? Hva er den generelle sammenhengen mellom varians og standardavvik? Varians av x er lik hva for noe? Sånn som det her, er det ikke det? At variansen er standardavvik i andre. Hvis vi tar kvadratrot på begge sider da, da får vi hva er kvadratrotet av standardavviket, André? Ja. Ja, det er et godt spørsmål. Hvorfor vet du at standardavviket er rett på midten? Jeg fikk et spørsmål om det tidligere. Jeg husker ikke hvordan figur jeg refererte til da. Er det noen som husker spørsmålet om hvordan figur jeg refererte til? Men det er et godt spørsmål. Men det er litt over midten. Men det er sånn at standardavviket, skal vi se nå. Om vi finner, det er et godt spørsmål. Altså det som spørsmålet er, hvorfor vet jeg at den grønne er akkurat på midten? Han er faktisk litt over midten. Skal vi se om jeg greier å svare på det ganske kjapt, eller om jeg må ta det i neste time og bruke pauser på å finne et godt svar, så dere slipper å sitte og vente. Skal jeg prøve en siste test på Google. Normal distribution, og så tar jeg image og så det kan hende jeg faktisk bare kan bruke den her da. Den her tror jeg kan gi svaret hvis jeg ser på den blå her, og vi ser en standardisert normalfordeling. Når vi går n, et standardavvik til hver side,
Da ser vi, for det her en standardkurve. Det betyr at sånn ser alle normalkurver ut, i prinsippet i hvert fall. Men noen bredere, noen smalere og noen høyere. Men når du standardiserer den på standardform, så ser de sånn ut alltid. Og da ser vi at når vi går en og regner på det her, får vi nødt til å regne på det. Når vi faktisk regner på det her, da får vi at sannsynligheten for når vi går en standardavvik til siden, 34%. Og da ser vi at høyden ca. 2/3. Slik at det som litt misvisende på den figuren her, og det var et ganske bra spørsmål, det at den der burde ha vært litt høyere opp. Så hvis vi ser på den figuren her, så skal vi gå 2/3 opp, og så ta den lengden der som blir standardavviket. Og når vi da har figuren vår, så må vi gå egentlig litt lenger opp, så vi burde gå 2/3 opp, og da fra midten og ut er da 0,051. Men det som hovedpoenget her er det at dette et lite tall, 0,0 etter annet. Og det som hovedpoenget her, det at den veldig smal. Det hovedpoenget. Fordi at du tar gjennomsnittet over et helt år, da tyngdepunktet det samme, uansett om vi tar det for en dag eller snitt over et helt år, mens usikkerheten blir mindre jo større tid, i dette tilfellet helt år, vi snittet over. Så har vi snittet over 5 år, så har den grafen her blitt enda mindre og enda smalere. Men det et veldig godt spørsmål, så i prinsipp så burde den her være omtrent her oppe. Cirka her et sted. Og den har kanskje blitt pitte litt smalere. Men det hovedpoenget, altså hvis dere har tegnet en figur så godt sånn, langt her borte, da får dere feil. Men det som hovedpoenget her, det tre ting vi må huske på. Riktig høyde, 0,45 som er oppgitt. Riktig bredde, veldig smal i tilfellet her, og riktig tyngdepunkt, 0,75. Da har vi gitt litt oversikt. Da går vi over til regresjon. Regresjon. Hvordan sies det altså det på i kompaniet? Hva sa 280. Ja, da slår vi opp på 280, alle sammen. Regresjon. 280. Regresjon 280. Ok, det noen som har hørt om regresjonsanalyse før? Opp med han. Åja, det 20%. Ja, det noen. Jeg har hørt om det før i EU. Men ikke mer enn det. Så jeg har aldri brukt regresjon før, trodde eller ei. Så det her første gang jeg driver med regresjon selv. Så jeg bare ønsker meg lykke til. Regresjonsanalyse. La oss se hva det her for noe. På side 280. Det en teori og metoder for å analysere og utnytte samvariasjon mellom variabler. Men når jeg skryter på meg og sier at nei, jeg har faktisk ikke lært om regresjon før, så har vi egentlig det, fordi at det er litt beslektet med det vi holder på med i kapittel 1, faktisk. Så kan vi kapittel 1 bra, så blir regresjonskapitlet enklere. Og formålet her er at hvis vi kjenner informasjonen til den ene variabelen x, så skal vi anslå den andre. Og hvis vi ser på den terminologikommentaren der, så står det at vi har en x og en ny variabel, der den ene er den vi kjenner, og den andre vi skal anslå. Og derfor så vil jeg at dere skal skrive en tegnet figur her, som ikke står i kompendiet, og som vi kom på i går,
som vi synes var bra da. Så side 280. 11. Regresjon. Side 280. Da vil jeg at dere skal tegne følgende figur. Dette er vanlig. Et koordinatsystem, x og y. Og da har vi sagt at den avhengige variabelen, den x-en her, ønsker å anslå. Ønsker å anslå. Og så skriver jeg her, det her er den avhengige variabelen. Mens den her, den som står her, det er den uavhengige variabelen som vi ønsker å finne. Ønsker å finne. Så det regresjonen går ut på i enkle trekk, det er at gitt at vi vet en x, og den vet vi informasjon om med sikkerhet, men vi ønsker å anslå en tilsvarende y-en. Dette er regresjonen ekstremt kompakt fortalt. Vi vet x-en ønsker å finne y. Men da ønsker vi å anslå y. Og vi skal se på lineær regresjon. Og i den sammenheng så ser vi igjen på et eksempel fra kapittel 1. Og det var kanskje en øving som lignet på det her. Er det noen som kan forklare meg hvorfor den nederste høyre her har Rx y lik 0? Hvorfor er Rx y lik 0 nederst til høyre der? Fordi den ikke er linjær, ja. Det synes jeg var et veldig godt svar, fordi at den ikke er linjær, for det er jo et system her. Så jeg vil gjøre faktisk en liten forbedring av det vi lærte om her nå, for her står det helt nederst. At Rxy er lik 0. Så jeg vil skrive det her i hele Rxy lik 0. Og det her er altså den lineære Rxy, som er et mål på i hvilken grad følger x og y en lineær sammenheng. Så hvis vi skriver lin der oppe for lineær, så er det her et mål for i hvilken grad følger x og y en lineær sammenheng. Og det er jo ingen lineær sammenheng der. Det er et system på det riktig nok. Det er ikke bare kaos. Men det er ingen lineær sammenheng. For husker vi at Rxy, det var et mål på grad av lineær sammenheng. Og dette lærte vi om i kapittel 1. Rxy
Og så hvis vi henger på en linn da, det gjorde vi ikke, for det var bare lineære sammenhenger vi så på kapittel 1. Men bare for å være helt bombesikker, linn det betyr det et mål på i hvilken grad x og y følger en lineær sammenheng. Og en lineær sammenheng, det ser vi her da, de er ganske nære en lineær sammenheng, så RxY linn er 90%. Her er, ja, det er ikke prosent heller da, for det er negativt, men det er i hvert fall et mål da, på i hvilken grad de er lineær. Og her er det minus 0,9, og da går det nedover. Og her er det ingen lineær sammenheng, bare kaos, da er det 0. Og her er det pluss 0,5, da er det, ja, litt mindre lineær sammenheng, men litt. Ja, det er et godt spørsmål. Hvis vi sammenligner disse to her, og det vi spurte om, sant? Disse to, så ser vi at denne her, denne blir det her. Der er det bare et tilfeldighet da. Altså det er ingen system der nå. Det er bare, de er bare spredt jevnt utover. Da er det ikke hva system, det er bare litt her og litt der. Jeg har en enkel forklaring på det. Denne derimot, den har et system. Den har en sånn sædefeis-system. I den forstand at de går akkurat på en sånn, hvis vi har, husker dere, en kvadratisk funksjon, f av x for eksempel lik minus x i andre, og så tegner vi den, så vil den gå som en sædefeis, sånn som dette. F av x av x. Eller det var smileyfeis, avhengig av om x i andre var pluss eller minus foran x i andre. Så hvis det er minus x i andre, så blir det sædefeis, og er det pluss x i andre, så går det noe sånn som dette. Ja, vi må kanskje skrive innenfor, så de ser det, så stakker de på videoet da. Sånn. Men, hva nå om vi har definert oss en RxY som vi kaller kvad, og dette er en kvadratisk funksjon, for dette er to der nå, som er et mål på i hvilken grad x og y følger en kvadratisk sammenheng, enten en sædefeis eller smileyfeis. Hvilken verdi vil da denne funksjonen her ha? 1, ja. Det tror jeg, eller kanskje minus 1 her, for dette er sædefeis. I hvert fall veldig nære 1, minus 1 sånn. Så hvis RxY, hvis vi har definert oss en RxY-kvad, men det har vi ikke gjort da, det skal vi ikke lære om heller. Men hvis vi hadde gjort det, hatt en RxY-kvad, som er et mål på i hvilken grad x og y ikke har en linjær, men en kvadratisk sammenheng. Og da ser vi at det der er jo en veldig sædefeis sammenheng, veldig sterk kvadratisk, og da er jo den her veldig nære 1 eller minus 1 her da. Det som er regresjon, og det her går ut på, det er å finne den linja, den lineære regresjonen går ut på, det vi skal snakke om i hele neste time, det er å finne den linja som passer best til datasettet. Med det mener jeg at vi skal finne en ligning og få altså et matematisk uttrykk for den røde linja her, og det er den linja som ligger mest på datasettet, midt på datasettet, som passer best. Så jeg har lyst til å legge til ett stikkord her på regresjon. Og det kan dere gjerne skrive her, sammen med det dere skrev her. Det er siste setningen vi skal skrive på det punktet her.
Dette regresjon. Linjefinning regresjon. Regresjon, det den businessen som dreier seg om å finne linjer som passer best. Det skal vi se på mer i neste time.